Mastergraderen er 22 år. Jeg bor i Oslo, samboer. Jeg studerer i Oslo. Fredrik setter meg opp som venstre bekk, men hvor jeg er under kant, det er litt sånn varierende. Forbedrer oss fra hva vi har gjort de siste 5 årene, med en femteplass, så... Nei, laget, gutta. Lagets smarteste. Nei, ja, pass. Simon, uten tvil.